Unnskyld meg, beklager å måtte forstyrre midt i lunsjene, men kan du si meg hvor Tango Motel ligger hen? Jeg snakker ikke zombie, kan du... Er det hitover? Akkurat, takk skal du ha. Hallo alle sammen, eller skal jeg kanskje si god morgen? God morgen, kjære, hva heter den byen her igjen? Villador. Det vil si velkommen tilbake til Dying Light 2. Nå skal vi ut og jakte vi. Altså, det vil si vi skal ta noen folk, vi skal ta han der... Hva de heter, en Jack og Joe. For de var jo ikke så snille da. De har tatt noen krystaller og greier som vi trenger, eller disse overlevende trenger for å betale noen folk som... Nei, det var de folkene de skulle betale, var det ikke det? Jeg husker ikke helt, men det var fælt i hvert fall. Det var grusomt. Så det vi skal gjøre nå da, det er også å dra den veien, rett borte i høyre der sånn, og så skal vi join the party, som det står på quest-dingsen. Det ser ut som Sophie ikke er her. Jeg bør se for. Ja, jeg må det. Jeg må se etter Sophie. For det var hun, det vet du, og så var det var broren, nei, det var søstra, selvfølgelig, hun kan ikke være bror til noen. Det var søstra til han, asshole. Er ikke det han som står der? Er ikke det asshole? Jo, det er asshole. Hello, asshole. Det, har du sett Sophie? Ja, Sophie, I'm looking for. Ah, it's our brave fucking pilgrim. Jeg stod akkurat foran deg og kalte det asshole. Drink up. Cheers. Oh, okay, Got a glass for me? Sorry, but I don't like drinking straight from the bottle. Jeg er sånn fin på det, så jeg vil ikke ha glass. Ooh, the exalted count asks for a glass. Ja, kan du gi meg, asshole? Hey, did you get your radio checked by that dumbass Alberto? That kook. Can't ever finish a sentence he starts. Must have a brain made of Swiss cheese. Du har gjerne made of... Show some respect, Humphrey. Alberto's a genius with weapons and armor. What's your big skill? Farting into a harmonica and calling it music? Hey, you mangy pricks! Say your prayers! Barney's coming! And he's gonna kick your derrieres! Okay, nå fikk jeg ikke med meg noe av det Barney sa, men det er greit, for han er et asshole. Det er ganske fint her, altså. Jeg tar meg selv i å stå og se på omgivelsene hele tiden, altså. Kan ikke noe for det. Men vi skal finne Sophie. Han sa ikke hvor Sophie var, da. Er det noen som... Er det noen sjanse for at vi kan... Nei, vi kan ikke snakke med deg, for du sier bare... Men greit nå. Kanskje du vet hvor Sophie er, da. Du! Ja, det er jo han, jo. Det er Alberto. Fokus nå. Fokus. Ja, takk, Constantinos, eller hva du heter for noe. Vent! Det er mer! En mer ting! Aha, jeg kommer til å høre det om 5 minutter, cirka. Not working with the... It's broken, that... Windmill? Dad's asking if there's something wrong with your radio. It hisses sometimes, but as long as it works, no point messing with it. True. Can I ask you a question? Vincenzo, sure. Pardon. Call me Aiden. Vincenzo. Jeg vet. Aiden, how do you become a pilgrim? Jo, nå skal du høre, du. Does that mean you're a murderer? Ja. Vincenzo, why... What do you... Why would you... Dad, I'm asking because I'm curious. Will you tell me, Aiden? Noen ganger du må gjøre det man må gjøre, ikke sant? Hvis det innebærer å drepe noen, så so be it. Det er ikke så veldig interessant, egentlig. I'm not that exciting. I've had to kill people, but I'm not a murderer. All being a pilgrim is to me now is a means to an end. To what end? Vincenzo, leave him alone! To find the only family I've ever known. Yeah. Did you? Not yet. But I might be close. Da skal vi gå og finne så... Aren't you stressed out over what Sophie will do next? Så jeg har lett et ro, men hun sto rett der, eller har hun bare stelt seg der nå fordi det passet med plottet, hørte jeg på å si. Hei. I'm here. Ja, jeg var på siden av det, men så gikk jeg bak deg i stedet. Bare sånn. Sometimes it works. Sometimes, no. Roll the dice. Susie, Logan. I swear I'll tear them apart and eat the pieces. Shut up, asshole. Birdie. Ralph. Ja, de som du forårsaket... I love you. Ja, du forårsaket dødsfallet deres, men ok. Whatever. Do you remember the beginning of the fall, Aiden? La oss si at jeg gjør det. Vaguely. I remember it as if it were yesterday. We'd been defending the church against infected for some time. My mother was in charge.
She was losing dozens of people every day. Mm-hmm. She was keeping everyone alive while I was keeping an eye on Barney. She begged the peacekeepers for help, but they ignored her. Mock. Eventually, she was injured. It was dawn. They led me to her, to the roof of the sacristy. She saw me and made me promise to look after my brother. She said it as if she was lending me a car and asking me to have it returned intact. En bil, bror, du vet. After that, she appointed Carl as her successor. Carl. With me at his side. You'll grow up to be a far better leader than Carl, Carl. She said. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier Carl hver gang jeg sier Carl, men... People won't listen to someone so young. Det har blitt en greie. She was wrong. I've been thinking like that all my life. But not anymore. Bra, bra for deg. Now I understand my mother. You have to be ruthless to be a leader. Ja. I wasn't ready then. I am now. I think I know what you're talking about. And I know what loss is like. Talking about someone in particular? Mia. Skal jeg gidde å fortelle hele historien? Blir det for mye prat? Blir det for mye prating at de der prater? Er det bedre at jeg prater veldig mye? Vet du hva? Spol over hvis du ikke har lyst til å se. Egentlig skru av videoen hvis ikke du har lyst til å se på meg prate, egentlig. Tenk bare skru av videoen, det er ikke noe vits å se på meg i det hele tatt. Jeg vet ikke om det er akkurat sånn man sørger for at kanalen sin vokser, men vi får se. About my sister. I'm sorry. Yes. Maybe you don't have to be. We'll find out. Jeg bare drømte at du brant. That's why I came to town. For her. Yeah. Sophie, we have to talk. Nei, Humphrey. I'm Humphrey. Yeah. The quicker we do this, the less prepared Jack and Joe will be. Aiden. And we started on the wrong foot. Because you're an asshole. Sip of courage. Sip of asshole? Nei. Thinking this much before the mission, Barney? Me? I got the toughest liver in Philidor. Really now? Worry more about yourself, Pilgrim. Where's Sophie? Hvis du akkurat snakket med, jo. On the rooftop. Lille fjert. I'm watching you, Pilgrim. I'm watching you, asshole. I'm not watching your asshole, but I'm watching you, comma, asshole. Utropstegn. Sure fjes. Hashtag asshole. Nei. Join Sophie den veien der. Skal jeg hoppe ned og så lande trygt, jeg tror. Hvis jeg gjør sånn her, sånn. Rup! Og så... Det... Ok. Det skulle egentlig ha funket, men jeg tror kanskje jeg var litt for høyt oppe. Jeg må oppgradere den der abilityen der til å kunne tåle å falle fra høyre. Respawn. Da tror jeg vi safer ned. Vi må hoppe ned her i stedet. Det gikk mye bedre. Hei, hei. Da er det her. Apparently the peacekeepers are watching us. Hva gjør de det? Let them see what happens to Jack and Joe. And Jack, Cock and Joe Cunt. Hva fine navn, altså. Well, you said it was time to act. We're acting. I sent 3 scouts towards the camp. Carl and the crystals must be somewhere inside the building. Ok. Er det noen som er med på å starte et indie-band og kalle oss Carl and the Crystals? I så fall så skal jeg være hun kule på bass. Bæh, Bandit Camp. Ah, det her ble litt sånn Far Cry der nå. Det er greit, jeg har spilt masse Far Cry, så det går fint, det fikser vi. Ok, binoculars, nå skal vi... Er vi igjen med sånn der alarmgreie? Kan jeg zoome med en kikkert nære? Nei, møka kikkert. Mhm, men jeg er veldig flink til å slåss mot. Du går først, vi går inn fra den andre siden. Og vi kan kjøre dem i en pincer-movement. If anything goes wrong, we retreat to our base. Right. Where? The Tango Motel. Hørtes koselig ut. Ja, ja, nei, som de kule youtuberne sier. Let's go. Så da skal vi rundt på siden vi da. Jeg har nesten glemt at det er zombier her også, jeg. Jeg er veldig sånn inne i denne storyen med GRE og der. Jeg fikk parkour skill, gitt. Gøy. Ja, stealth, det har brukt stealth så mye allerede. Det er ikke noe vits å vise meg det greiene der, når jeg... Hæ? Nå alt? Sophie? Du har mine menn der. Find Carl. Carl. Save him and get our crystals. Ja. Kan jeg hoppe opp dit? Nei, det ble litt for høyt. Litt for høyt. Ja. Nei, men det er greit. Da blir det, som hun sa, change of plans. Sneaky.
Murdy, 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 murdy. Oh, fuck all this shit. Don't fuck shit. It's not good for hygiene. Oh. Sneaky, sneaky, stealthy, stealthy takedown. Sneaky, sneaky, stealthy, stealthy. Kan jeg snike og stealthe? Ja da. Jeg har kjempegod tid. Kjempegod tid til å ta han her. Bare følg med nå. Han kommer ikke til å snu seg sånn i siste sekund. Jeg hadde egentlig håpet bitte litt på at han hadde snudd seg i siste sekund, men ja, ja. Er du en av mine, eller er du... Ja, du er det, for du blir ikke rød når jeg gjør sånn. Ok. Sneaky, sneaky, stealthy, stealthy, sneaky, stealthy, sneaky. Det blir themesong på denne episoden her. Bandit Lieutenant. Det er selvfølgelig han med hjelmen, er det. Hvor stor er sjansen for at jeg kan bare løpe inn der... Jeg holdt på å si guns blazing, men jeg har jo ikke noe guns. Slagvåpen blazing, mer riktig å si. Hvor stor sjanse er det for at jeg kan gjøre det? Bare løpe inn der og slå vilt rundt meg, og så overleve. Er bare en måte å finne ut av det på... Er vi klare, eller? Jeg teller til tre. Tre! Hei! Power attack! Åh, oh, shit! Du er svær, du. Jause! Du, au! Ikke gang up. Det er bare... Det er feikt, det. Så mange mennesker mot én person er veldig feikt. Ikke vær sånn. Jeg vet ikke om det er lurt å... Hallo, du, ikke kast ting på meg. Kast jeg ting på deg. Oi, du satt i gang alarmen, gjør de ikke det? Så gjør det. Kan ikke du ta sånn der kniv i trynet? Du ser så morsom ut når du gjør det. Jeg liker at den dytter av gårde lederen sin. For å, au, for å komme og ta meg, der skvatter jeg faktisk litt. Det var ikke helt... That wasn't helt det mening. Alle dukker. En eller annen må da... Dans. Dans. Og dans. Og dans. Ja, eller fall. Eller rekker jeg luten først? Ja da. Hei, hei. Ok, det funket ikke å blokke han der da. Det var, au, kommer det flere, ja. Hvor, hæ? Hvor? Ok, kom igjen da. Jeg kunne sparke noe for da. Åh, smakk. Det var meningen at jeg skulle smakke. Nå kan du brenne av for da. Au, jeg hoppet ned hit, ja. Bare vent på meg. Oi, der var flere her jo. Vent på meg. Jeg kommer opp igjen. Jeg skal være med på party, skjønner du. Power attack. Ok, jeg døtte opp etter hjørnet nå, er jeg ikke det? Jeg er det. Jeg kom meg løs, eller ut. Sånn, nå sitter dere i bur. Nesten. Power attack! Power attack? Fader, så mange power attacks du skulle overleve. Nå holder det. Nå er du død. Hei, hei. Da var du igjen, jo. Og... Hvis jeg tar sånn perfect dodge, så blir du staggered, vet du, og du vet det. Det er derfor du ikke tør å slå meg. Pysemann. Jeg har ikke flere kniver igjen, jeg. Kan du vente litt da, mens jeg lager litt flere kniver? Det hadde vært veldig snilt. Venter dere der mens jeg healer meg, eller? Dere er veldig snille, altså, som gidder å stå der og vente på meg. Har du den? Kan du holde denne kniven der for meg? Takk skal du ha, du. Den er litt tung, kan du holde den til meg også? Nei. Ikke vær sånn, da. Kan du holde den for meg? Nei. Ingen som har lyst til å hjelpe meg her i dag. Makan. Poeng. Haha. Power attack. Power attack. Og daggeren. You dead. Nerd. Power attack. Power attack. Au, jeg som skulle power attack i dag, vet du. Power attack. Au, du, det der var tull. Tull. Det der, du, ja. Du, jeg kan holde den kniven der for meg. Takk. Hva var det vi skulle gjøre igjen? Jeg glemte. Claim camp, ja. Du skjønner at når vi snurrer på de tingene her sånn, så tar vi over hele basen. Se nå. Ved å gjøre sånn, så tar vi over en base. Så nå blir vel den gul nå da vel. Nei, ikke helt, men den ble... Nei, det var litt gult. Det var kanskje der fra før, jeg vet ikke. Jack and Joe's camp. Men hvor er Jack and Joe? Det er de jeg har lyst til å kverke, ikke sant? Okidoki, så det var... Da skal jeg gå hit. Free Coral. Coral! Er du her inne? Coral! Hei, Coral. Står... Nei. Hvor er alle andre? De ble attacket. Hvor er krystallene? Over der. Over der? Hvor er... Radio Sophie. Fast. Radio Sophie, 902 FM. Hva om dere? The Sturge. Sophie? Sophie? Er du der? Du må hjelpe Maiden.
Where should I go? To Jack and Joe. Ja, det var det hun sa jo. Jeg skal løpe så fort jeg kan. Jeg må bare sjekke om det noe lute her sånn først. Nei, var ikke det gitt. Unnskyld meg, beklager å måtte forstyrre midt i lunsjene, men kan du si meg hvor Tango Motel ligger hen? Jeg snakker ikke zombie, kan du jage meg i den retningen der? Er det hitover? Akkurat, takk skal du ha. Hjelpsomme dem her. Her Tango Motel, vet du. Skal jeg inn her, og så skal vi... Har de en village? Det er ikke alt, Hakon. Sophie og Barneys hideout var attacked. Det kunne være peacekeepers. Fuck. Men... Remember what you're here for, Aiden. We were supposed to get into the central loop and not get involved in local conflict. Nej, men för att komma in i... Don't get involved in this. Go back to the metro. We will share what we have with Aitor. And maybe he will let us pass. Hakon, I know take orders from you. Jeg har selvfølgelig sånn der... Jeg har sånn der timer. Hvorfor det? Nå er jeg litt sånn involved i det greiene her, sånn at jeg... Aitor. Altså... Det är väl uppenbart valget för att liksom få hjälp, men nej, jag är nyfiken på vad som sker här. Har det alltså det här är säkert sånt valg som har något att säga si för resten av historien. Nu blir säkert Hakon sur på mig då. Okej. Nej, han blir inte det. Be in touch. Sophie. Are you here, Sophie? Hallå. Shit. I'm too late. Ser sånn ut, ja. Sophie. Barney. Asshole. Sophie, report in. Sophie, asshole. Da må jeg vel ut da, og så rundt her, og så må jeg vel klatre opp da, tenker jeg. Er det et åpent vindu der? Nei. Men jeg må opp her, selvfølgelig. I know. Sophie, asshole, I'm coming to get you. Må jeg slutte med den der asshole-greien også. Men det er så morsomt med asshole. Ikke sitere meg på det, eller snill. Inhibitor er rett der inne, men jeg kommer jo ikke dit nå heller, eller kan jeg komme gjennom her? Ja! I could and I can and I will. Hello. Rett opp i barn, gitt. Ja, dritt i det, jeg skal ha inhibitor. Solid shoes, immunity booster og inhibitor. Hvor mange får jeg? To stykk, det er bra. Da kan jeg upgrade. Jeg har level 3 på stamina, jeg tror kanskje jeg skal gå for den, fordi da kan jeg få sånn der... dropkick etter hvert, for det er kult. Det har jeg savnet fra eneren. Tror vi tar helse, ja. Det kan være lurt å få litt mer helse også, egentlig. Skal jeg være helt ærlig. Men den der er kul, så fordi da kommer kaste folk. Aha. Ja, den brukte jeg masse i eneren. Det er mye her jeg brukte masse i eneren, som jeg skal bruke masse nå også. For når det kommer fiende mot meg, så kan det bare fump, røske dem av gårde. Og det er veldig kult hvis jeg står på kanten av tak, for eksempel. Og hive dem ut i avgrunnen. Det er moro, det. Føler meg som den som dømmer levende og døde, eller noe sånt. Boom. Jeg har jaget med et par core point også, ja. Det hadde jeg glemt. Den må jeg jo ha selvfølgelig, safe landing, altså jeg kan hoppe fra enda høyere høyder, uten å dø når jeg lander, selv om jeg bruker den der active landing-skillen. Sånn som jeg har gjort et par ganger, par, tre, fire, mange ganger, off-cam også, så jeg har dabba flere ganger fordi jeg har feilbedømt avstanden og overvurdert mine egne parkour-egenskaper. Det blir en slutt på nå, vet jeg. Ok, back to the business. Ned her skal vi. Hei. Eito. Er det Eito? Han sa at jeg ikke skulle involvere meg, men jeg involverte meg. Jeg håper ikke han blir sur for det. This is Aiden. Your men are dead. Oh, shit. Asshole. I was actually starting to like you. You brought the peacekeepers here. No. You betrayed us. No. And now we have to kill you. Hvorfor jeg lov til å kille asshole nå, eller? Helping us was just a byproduct. What are you waiting for? Don't know what to do? Ja. Men Barney! Barney, wait! Asshole! Du må bruke hans ordentlige navn. Asshole. Kom igjen, da. Got you now! Haha. Sånn, vet du. Det er morsomt å gjøre. Kom opp hit, jeg skal leke litt. Her, vet du. Kom opp hit litt. Jeg har noe å vise deg. Kom opp hit litt her, Rusny. Kom opp hit litt, da. Jeg har vist deg noe kult. Jeg har vist deg noe dritkult. Hva sa du? Se her. Kom her. Der, vet du, var ikke det gøy? Kom opp hit, da. Jeg skal... Alle sammen. Defeat the bizarre folk. Kom igjen, da.
Ja, vekk med seg. Du også. Pluss at du ikke kaller meg asshole. Han, asshole, han er nede. Sånn, ned med seg. Ned med seg, sa jeg. Ned med. Nepe. Hoverattack. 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 Headless horseman on the run. Greit. Har jeg kødda til mitt forhold til Bazaar-folka nå? Altså Survivor, som jeg har hjulpet ganske mye. Det har vært litt teit. Men igjen, det er valg som påvirker historien, sånn er det bare. Det er akkurat som i andre spill som har valg som påvirker historien, det. Sånn som for eksempel Asshole, I'm coming for you. Ikke, det er ikke lov å si det. Uh-oh, han jo. Må jeg ta han også? Du, Herman, jeg begynte å bli glad i deg, jeg jo. I started to like you, Herman. Du, det der er ikke lurt, vet du. Dammit, this isn't about you, Herman! Get out of my way! Fucking grizzly! Hva skjedde nå? Kom jeg bort til en knapp, og så stoppet vi cutscene, var det det som var greia? Jeg tror kanskje jeg kom bort i... Neida, Herman! Ikke vær sånn, Herman! Don't be like that, ja. Skal jeg kaste kniv i trynet på det, da? Hvor mange kniver kan du ha i trynet, egentlig? Og nå kan du le, altså! Ja vel. Jeg lyser på deg med lommelykta mi. Du går der, du, ja. Kan du ta den her så lenge, da? Å nei. Så det hjelper deg. Vi er venner. Vi er venner, vi, vet du. Venner slår ikke hverandre. Bortsett fra meg, da. Jeg slår deg i ryggen, men... Ja. Du dytter så hardt at lufta... Herman, gi deg. Hvordan... Det der er så teit. Det der er så dårlig. Altså... Hitbox. Men igjen... Man kan vel nesten kalle meg en beta-tester, kan man ikke det? Poveretak! Igjen, altså, dytt i lufta så jeg blir dyttet, du. Kom igjen da, Herman. Ikke vær så tett da. Poveretak! Ikke dodge mitt poveretak, da blir jeg sur på det. Men nå brenner du. Skal du gjøre det da? Ja, da kan jeg bare slå deg mens du brenner. Du skal ikke gjøre sånn ute, Herman. Au! Det var vondt, det, tror jeg. Jaha. Nå skulle du liksom bli staggered nå da, vet du. Poveretak, nei vel? Jaha. Åh, poof! Så... Hæ? Se, han snakker. Altså, ikke nå lenger, for nå er han dev, men... Se, han snakka. Ja, nei, dette blir jo kjempekos da, å komme tilbake til Bazaar og så bare, hei! Jeg drepte alle folka deres, jeg. By the way, kan dere hjelpe meg litt til? Kommer asshole nå, eller? Ja. Vel, altså... Asshole, Hakon, whatever. Ja, ja. Ja, ja. Hakon, du hjelper meg hele tiden, du. Asshole. I must find asshole. Barney? Asshole? Out! Come on, man. I will find you. And I will murder you. I will murder you good, you know. Hallo? Her er du, han er inne på barna, vet du. Ja, cutscene time. Aiden, du har sånn der crossbow, du. And if not, you'll spend a long time dying until you turn, so... You'll be the one dying, Barney. You're supposed to stop him, not kill him. Give me the weapon. Give it to me, brother. Hope you know what you're doing. Ja, da hun vet hva hun gjør, vet du, for hun er sånn viktig karakter. Thanks I get for helping? Death is how we thank traitors. Ja, men... You didn't say you were working for Aiden. Jeg jobber ikke for noen, jeg jobber ikke for dere engang. No one can remain neutral in this, Aiden. We're fighting for survival. Without water, the whole bazaar will die in under a month. And the peacekeepers, they won't help us. Just like when my mother died. They just sat and watched us die. Turns out, you're one of them. You don't care about us. Tell me, why should I not kill you? Sophie, shoot! What are you waiting for? Shut up, asshole. Nobody asked you. Jeg føler at jeg har gått litt mer den ruta der, så plutselig blir badass og bare try me. Det hadde vært litt... Hadde ikke vært helt Aiden akkurat nå. Because we can help each other. Who killed Lucas? He thinks we killed him. Sophie, talk to me. Did you do it? No. Sophie, what the hell? Why do you care about this murderer? What did Aitor promise you? Free passage, no war with Bazaar, you know? Altså, for det første så lovet han meg at jeg skulle få komme inn til Centerloop, og for det andre så kom det ikke til å bli noe krig mellom Bazaar og PK. Har ikke det vært greit, det? I have to find the blah-blah, to get to the blah-blah. That's why I'm helping him. And you believe him?
Just like that? Han ga meg et våpen, jo. At least he didn't try to kill me. He wasn't the one you betrayed. But I can help you too. Altså, jeg jobba... And I'll take you to the central loop myself. What did you say? I did not betray you. I'm helping investigate a murder, and that's different. As for your offer, isn't the only way through controlled by the PK? There is another way. Oh. Do you really believe that I'd just trust you again? We need each other. Altså, nå du på lag med meg, altså. You told us you were working with the PK, so we made assumptions. Things are getting more dangerous, and we all need to be careful. You tried to kill me, Sophie. I swear on the memory of Birdie, Susie, Logan, Ralph, and Herman, I'm sure. Yeah. If you help us, we'll take you to the center. Mm-hmm. Will you help? Do you swear on asshole? God damn it. Ja, ja, greit. Nå jeg så involved med den der Survivor, så det greit. Jack and Joe escaped. We have a chance to take the tower and finally reclaim Herman? Before fucking Ator does. Det var ikke Herman det der, vet du. Han er dev, han. Nei, det er Herman. Vi bare... Skal vi bare... Skal vi bare glemme at Herman står der og er tydeligvis helt frisk og fin som en fisk? Og så forsvant alle borte fra asshole da han står der borte. Shut up, asshole. Ok, men da går turen til vanntårnet da. Det er neste stopp på vår lange og strabasiøse ferd mot Center Loop. Tydeligvis veldig vanskelig å komme seg opp her. Selv om det ser ut som de undead-folka klarer seg veldig bra. Så klarer jeg meg sånn delvis bra. Aiden, what's the status? I'm running. It looks like the bandits fled the water tower. It's unoccupied. Sophie says once I help them get the water back, she'll show me another passage to the central loop. Sounds good. She grew up here. She knows every inch of this place. Yeah. Better than most taxi drivers. Yeah. But watch out for Joe, Aiden. The guy's a clown. He's dangerous. I doubt he'd just run off like that. Yeah, and Joe, han sitter sikkert oppi der, og så venter han på at jeg skal komme, og så må vi slåss. Of course. Hei, hei. Nå er det lenge siden jeg har drept noen zombier. Det må jeg gjøre. Boing, boing, boing. Ok, du var der allerede. Nei, det var du ikke. Boing. Wow. Ikke snik deg inn på den måten der. For da setter jeg fyr på deg, det er... Ok, så vi skal inn her da. Water tower. Lockpick først da. Easy lockpick. Easy peasy lockpick. Hello. Sophie, Jack and Joe are in the tower. They're gonna blow it up. Dear God. Shit. If they do, we will have no water source. Men de så dumme? Come on, Aiden. The tower is mined. Try to disarm the charges. Ok, jeg skal prøve på det. Hva med den, for eksempel? Remove. Er det sånn man desarmerer en bombe, altså? Det var nytt for meg. Men ok, greit. Så jeg skal ikke protestere, jeg. Og så opp her. Fint med det som jeg merket med gult, altså. Jeg liker det. Opp her. Og så skal vi... Det er gult rundt omkring overalt her, sånn. Skal vi se. Her, vet du. Og så opp... Sånn. Opp der, og så opp her, og så hit, og så hit, og så hit. Og så skal vi vel drop down den der, fordi den kommer vi til å trenge senere. Og så skal vi opp dit, regner jeg med. Denne døra her så veldig solid ut. Den var tydeligvis mer solid enn jeg trodde. Men ikke så solid. Og så tar vi og desarmerer den her ved å rive den av. Uten å tenke på egen liv og helse, men det er sikkert sånn man gjør det. Og så skal vi selvfølgelig klatre opp her. For det er gule ringer på røra, vet du. Da skal man klatre der. Og så opp her. Og så opp her. Og så opp her. Oi. Jeg så det gikk an... Der. Sånn. Hei, hei. Ja, og så tar vi og desarmerer den der, som jeg regner med er den siste, for det var nummer tre. Ja, og så er det inhibitor. Nice. Gimme inhibitor. Tar den og den, og så inhibitor. To sånne, og da kan vi oppgradere igjen, vet du. Nydelig. Hva skal vi oppgradere da? Jeg tror vi skal ta den. Jeg tror vi skal ta den. Hvor mye stamina har vi? Nei, health har vi. 140, vi må ha 180 for å ta den der. Ok, men vi tar den vi.
vi tar den. Nej, alltså vi tar inte den, vi tar och uppgraderar health så att vi får bägge två på level 3 bla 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 så kan jag finna några fler senare. Okej, okay, Jack, vad var det hette för något efternamn igen? Jack Cock och Joe Cunt. Väldigt fina namn. Jag hoppar inte det var frivilligt. Hej. Så sånn, vet du, nu ska vi upp här. Vi kan fortsatt inte sparka löst där så vi bara gör sån. Ja, vi ser vi ska klättra lite mer. Ska vi Är det väldigt lurt av mig att kasta mig ut på den där tro? Eller är det liksom dö? Vi prövar. I värsta fall så dör jag. Nej då. Det här går så fint så. Och så ska vi upp här. Så han vet. Made it after all. Ja då. Du må aldrig tvivla på dig själv, Aiden. Du är väldigt flink till det du driver med. Du är väldigt flink till det du driver med. Du löper en hel runde sån helt unödvändigt, men det är grejt, det gör ingenting. Hallå där inne. Är det någon hemma? Har du i så fall en tid till kaffe eller? Så, de hörte ingenting. De såg inte att det blev lysare heller. Ja. Lock igen du så att du inte har något steg att sticka. Asshole, jag känner asshole. Det är bara mig. Det är bara mig. Slapp av. Det går fint. Do it. Jag är så flink till att snacka för mig så då negotiate. I found the bombs. Let's talk. The time for talking is over. We're gonna fuck this place up. Nah. You're not listening. You're done. I want it to be over and to leave the city safely. Ja, let's stick out. Help me and I'll help you. You're fooling yourself, Jack. Nej då. Nobody's letting us out of here alive. Jo då, jag lovar. I am a pilgrim. Pilgrims honor. Up already. I dare you. I know you won't do it. Don't listen to him, Jack. It's over. Fuck it up. Kom igjen. I don't know. I'm scared. Joe, wait. Joe. Hey. Isn't that the pilgrim who showed up at the bazaar recently? Is me. Maybe. Pilgrim or Pope. So what? Don't you get it? If he's a pilgrim, he can get us out. Lead us out of the city to someplace safe. Let's not get him with it. I don't trust that fucker. You don't trust anyone. I told you to play nice with Barney when we had the chance. Fucking listen to me for once. Well, play nice with Barney? What for? To make him get the fuck out of the bazaar. After Barney? Found out from the peacekeepers. The asshole. We tipped off the fucker. Gave him a chance to run. But he thought he was too clever for that. Warned Barney. About what? Well, about Luke is wanting to take him in on weapons charges, among others. Really now? But set a trap for him for weeks. And instead of politely getting the fuck out of here, he tried to play cute instead. The plot thickens. Barney knew Lucas was after him. The moron wanted to start a war in old Villador. And you ask me, war's the last thing we need. Mm-hmm. Money, crystals, that's a different story. That's why I tried to put an end to that rabbit dog and his sister. So, Pilgrim, will you get us out of the city or what? Down, Joe. I won't fucking calm down. Jo, du må roe deg ned nå. Slapp av, ellers begynner jeg å kalle deg for asshole. Det har du ikke lyst til, altså. Og spør Barney. Asshole. Ja, greit. I can get you out of town. Fordi. But first, I have my own business to take care of. You need to hide somewhere and wait. Sounds like a huge risk. Ja, ja, men no risk, no gain. Det er enten det eller å dæve, da. Lying, Jack. There's no other way. Jeg ljuger ikke. I don't like it. I fucking don't. But okay. Okay. We'll be waiting for you in the tunnels near the tunnels. Hotel. Mm-hmm. We'll give you a signal when we get there. Good choice. Now give me the detonator, Jack. Gimme. Gimme detonator. I will get you out of town. Thank you for detonator. That was very friendly. Very nice of you. Well played. I don't know. And they're gone. Da ska vi skru på vannet. Get the water flowing again. So now, Aiden, smart guy. Who gets control of the water? Da må jeg velge. Må jeg velge nå. When you assign a facility to the peacekeeper or survivors, they start controlling the zone around it. When a faction takes over a zone, it introduces its structures. Peacekeepers start installing combat focus trams. And survivors build parkour helpers that make traversal easier. Jeg går mer for den, altså. Jeg mer på team survivor her, egentlig.
The more facilities you assign to a faction, the stronger it gets, so it can install even better structures. The current state of city alignment can be accessed in the map menu. Ja, som sagt, jeg heller over, altså med tanke på det der parkour-greiene, jeg heller over på Team Survivor. Hvilket lag du på? Skriv Team Survivor eller Team PK I kommentarfeltet, så får vi se da hvor stor prosentandel av de, kanskje tre folk muligens, som skriver noe som helst, som, altså, hvordan... Hvordan fordelingen? Hva ser du mer? Det skjønner pointet. Survivor Cities. Yay! Her ja, kommer byggmesterne. Og han der, det han... hva heter han igjen? Han med tattisene. Ahab. Captain Ahab, jeg må lære meg det. Nå snakker vi se. Se på her, du. Dette blir bra. Det blir helt nydelig. Så her vet du, nå har vi to zoner som kontrollert av Survivors. Så her kan jeg se City Alignment. Hva de røde? Renegades selvfølgelig. Mm. Røde Renegades, så jeg må passe på at Renegades ikke får overtaket, eller noe sånt. Så her det jo flere zoner vi kan, når vi kommer til Central Loop da. Og det jo nå snart. Tipper jeg for nå, bør helst den der Survivor-folka få bakka. Hjelpe meg til å komme til Central Loop. Sophie bør holde sin del av avtalen, for å si det sånn. Ellers så blir jeg en grinete person. Og da løper jeg sladder til Ator I stedet. Hakon. Hey then, where the fuck are you? Ordna. Barney knew Lucas was trying to capture him. Jack and Joe warned him. He could have avoided the trap, but he went into it anyway. That's when Lucas was killed. Maybe we should check out Barney's hideout at the Hotel Tango. Var det jeg tenkte å... I'll make sure the place is safe. Det bra det, Hakon også skal gjøre det. Nei, jeg skal ikke stille spørsmål engang. Ja, da skal vi dra oss og sjekke hideoutet til asshole. Men nok en gang så får vi bare si at vi tar det neste gang, for nå går tida... Oi, dageren, tida går veldig her sånn. Så mens vi nok en gang står og ser utover Villador, så sier jeg takk for at du så på. Husk å legge inn en tommel da, hvis du likte videoen, og hvis du har lyst til å abonnere og ikke har gjort det enda, så kan du gjøre det ved å trykke der sånn. Og hvis du har lyst til å se mer mens du fortsatt her, så ligger det en video og en spillliste under meg et sted her sånn. Så igjen, tusen takk for at du så på, og som vanlig så ses vi I neste video. Ha det bra!